har du lært av din mentor? Hun Lene er jo en artist. En stor, stor artist. Hun har rundt om i hele verden og opplevd ting som ingen andre nordmenn har gjort. Og den fartstida og den erfaringen hun har rundt om på veien, og hva som funker og hva som ikke funker, både musikalsk og estetisk og personlig. Altså, hun er veldig sånn mentor på alle mulige områder. Og tek tak i ting, ser mine øyne og forteller meg. Jeg er kanskje litt sånn som kan være litt redd for å høre både, eller kanskje positive ting å ta med meg det, at sånn som her, så er det jo en kritisk prosess. Du skal jo bli bedre hele tiden. Og hun er veldig sånn, jeg tror veldig på når hun prater. Hun er veldig direkte, både når det gjelder positive og negative ting, og vi har hatt et veldig sånn godt forhold når det gjelder det, fordi jeg har tillit til at det å se, det stemmer da, og det gjør meg bedre. Så det er nok en slags sånn totalpakke, artistmessig, fra hun. Så jeg har ført meg videre på alle slags mulige nivå. Var du Aqua-fan når du var liten, eller? Ja, jeg var vel det. Ja, det er klart at Barbie Girl sitter veldig frist i minnet, ass. Det er veldig spesielt å ha så tett samarbeid med hun som er originalen på Barbie Girl. Det må jeg ærlig innrømme. Hadde du plakat? Det kan godt hende. Jeg husker ikke at jeg hadde det på veggen, men jeg vil tippe at et eller annet i hvert fall. For jeg likte jo både av den grunnen at hun er god til å synge, og at hun var jo Barbie Girl, liksom.